som er rookie, altså det er første året hun kjører, skal ut mot meget rutinerte Jon Enstad, som har kjørt denne bilen som er rookie. Lurer på om Enstad på min dekstase, for da røyker han ganske bra her. Vi ser om vi får litt spedding da, Håkon, ikke bare rødløfter og ballskjell og... Ja. Hadde jo vært moro om det var to biler fra gårde. Fisking trapper rett i stedet. Jo, ta seg ut bedre bil. Lange sekunder å hente for Jon Roger også, så det skjer.
breaker Jon Roger. Nei, det gjør han ikke. Han breaker 7. Kjører 10.47 nå på 10.56 veien. Har ikke dyr. Får solo Kristian som kvalifiserer. Og folk våkna tidlig for utsatte Kristian den dagen. Ja, og da jo Kostmann går bra til to ganger også, var det da? Det greit hvis han ikke kommer flere ganger i løpet av natten, det bilen der. Bjørn ligger som nummer 2 hjemme, og Janne som nummer 3. Og det er, skal vi se, det er 10 små poeng som skiller dem i NM-sammendraget. Og 1 poeng opp da til Anders Bart som leder. Så den her kan gjøre mye for hvordan medaljene skal deles ut på bilsportsbanketten ut på vinteren. Han har 8.93 Bjørn nå. Han kjører jo 8.92 da når han kjørte. Thank you.
ser jo at det er rødlagt for Terje da. Ja, da ble det ikke helt som vi hadde håpet på, vi hadde jo til Tommy. Tommy, hva kjører du? 883 på ditt 868 da. Du får her altså 305 meter cirka. Du er så gibber i forholdsfull, du skal bare ha alle tørre. Neida. Men det er fort nok, vi blir litt ivrig her oppe inne med, ja. Og men 60 fot på 0,88 altså, 0,88 i 60 fot, tar helt greit ut, triller over mål da på 8,30. Thank you.
skole, og ser ut som banen ikke så gæren etter regnværet, men ikke... Kappa av den tidligere beste tida si med...
at 8.15, 202 kilometers an hour for Tommy. Fot på Svein Olav, den innenfor, men så var det slutt da, når han kom nå på en 100 meter drøyt. Greger Det vel happy da, han var vel ikke helt sånn skråsikker på at han skulle ta ut samme kempeinen før Nei. Han kom ut der. Kjører 6.97, 6.97 for Roman Sixto. 93, 384 kilometer I timen her I går. Skal ut mot Thomas Pettersson da, som kjører, har kjørt 6.83 og halv 4. Thank you.
vi se Sverre Dahl, 4.04 halvveis. Ja, sett. 6.33 på Sverre Dahl der, med avslag. Rikard kjører 6.18, 371 kilometer I timen. Jan Sturla Jegre hang på lenge, det skilte bare. Fikk jo oppleve trøkket av to fjulere ved siden av hverandre ut fra start da. Det gjorde vi, men det kom en lite dumt drønn oppe I banen der, også fra en av dem. En lyd som ikke nødvendigvis spesielt hyggelig. Og da mens vi skal få rydda unna litt lange og hvile. Keep watching. It's nice to see that somebody on the other side of the world is following drag racing in Norway. Klare for første. Kjører 761 med 19 tusinger I reaksjon. Da blir det nei. Fredrik. Hvis nok en gang Joar Ånesen har 3 tusinger I reaksjon, eller 3 tusinger over deg I kvalet og kvalet. Thank you.
47 nå, med mer Tia på junior, som begge tok seg videre og skal møte hverandre i andre runde i junior-dragsport. Satt 11.80 var Jon Jenskar, Christian Vi 23, 2,5 sekund på Christian Skål etter, og se Skylarken, en kompressor man har Skylarken til Jon Jenskar. Indikering på Jon Jenskal da, kjører 11.87. For Robby Sykkestad. Kristoffer nærmere, han kjører 9.73 på sitt 9.70, men har vi... Eddie Strøm tar det altså, kjører 10.44 med en grei... Selv om hun kjører 11.23.7 på sitt 11.23. 7 tusinger. Henning Kalsvik, Eyeball Engineering, No Safari. Henning holder unna han, kjører 10.07. Blant strul på Bjørn Tore Liabø fra Klæbø der, og Henning Karlsvik fra Sreken også, videre til neste runde. Emil Østlund som har satt superstripindekset 10.90 her i Pro GT. I god superstrip i veldig mange år enn han vil. Da skal Ingar ha det. Ser Ingar bremser seg over mål for ikke å blekke ut. Kjører 7.22 og 304 km i timen nå. Greit å ha ratt. Julia har satt 7.58 nå. Det det hun hadde som best i kvalet, eller da hun var nærmest deil, får vi si da, i kvalet. Ut mot Trine Fossum som har satt 7.65. Ikke mye forskjell ut på disse her to dragster altså. Kjørt av unge norske.
Anders kjører 8.76 på sitt 8.70. Janne kjører 8.52,8. Kjører 8.55 da, på sin 8.40 dager. Tommy Abrahamsson Så den omtalte klassen, stopp, superstopp. Dette kvalleder Ari Køyke, som har lov på å drøye 8 tiendeler under sitt utregnet indeks. Kjører en super. Igjen også kjører 10.03. Runde eliminering.
Siri Johansen fra Rennbo opp I Trøndelag kjøres ikke enda masse I Superklassen. Så plutselig har han helt gjerne selv Siri Johansen. Og se at flere av disse her andre unge lovene har kjørt fra. Får vinnerindikering I høyre del fordi Siri breaker ut da. Så at Siri var foran, men hun var... Skal bare tenne statuscellene nå, men vil nok kjøre over for å se hvordan det er. Svar på tiltale her altså, 8904.